Ja, nå er det 10 nautiske mil fra nærmeste land, og du spiller Netflix. Ja, her har vi live streaming spillefilm ja. På Netflix. Det pent. Her, vi målte, vi var oppe i en 8-9 megabit på 4G. Og ved hjelp av ruteren og ekstern antenne så sender vi lager trådløs zone. Og kjører det over til nettbrettet og kan streame Netflix live direkte. Det er holdningen sikra, utsett på havet. Ja, når vi 2 mil fra land nå, så det ganske bra. 2 landmil.